Det var det vi hadde, men før vi takker for oss, kongeparet har hatt en fin tur til Myanmar, men et av stedene de reiste til var de ikke særlig fornøyd med. Så tek kongeparet pause fra representasjon og går ombord på elvebåt for å reise opp i Rawadi. Ha en riktig god kveld!